Varslingssenter. I den horisontale navigasjonslinjen velger vi initialene våre og deretter varslinger. Til venstre finner vi hendelser, og under det alle alarmkategoriene med tilhørende fargekode. Ved å velge hendelseobjektet har vi muligheten til å gjøre det generelle innstillingen gyldig for alle alarmkategorier. Som varslingsstil for toastmeldinger kan vi velge mellom tre alternativer. Ingen, som er standardinnstillingen, eller lukke automatisk, så vel som lukke manuelt. Innstillingen Ingen definerer at ingen varsler vises nederst til høyre på skjermen. Innstillingen Lukke automatisk, så vises toastmeldingen nederst til høyre på skjermen og lukkes automatisk. Hvis Lukk manuelt er valgt, toastmeldingene vises nederst til høyre på skjermen, og du kan lukke dem manuelt. Men merk at med denne innstillingen så lukkes den eldste automatisk hvis det finnes flere enn tre meldinger. For vårt demoformål vil vi opprettholde standardinnstillingen Ingen. Med det neste alternativet kan vi bestemme om hendelsene skal vises i varslingssenteret eller ikke. Vi holder det aktivert. Hvis det siste alternativet er aktivert, spilles lydalarmen som sendes ut av klientstasjonen av for alle hendelsekategorier når en ny hendelse oppstår. Merk her, avhengig av klientprofilen kan dette alternativet være stått på som standard og kanskje være skrivebeskyttet. Men vi vil her deaktivere dette alternativet fordi vi ikke tar opp systemlydene og dette vil forstyrre opplæringen. I tillegg til innstillingene i hendelseobjektet kan vi overstyre de generelle innstillingene for hver hendelsekategori. Vi velger kategorien lav hendelse, slå på overstyring og velger lukk manuelt i toastmeldingen, slår av varslingssenteret og slår på lydalternativet. Dette blyantsymbolet minner oss om at vi har gjort forskjellige innstillinger for denne kategorien sammenlignet med de generelle innstillingene. Merk at disse varslingsinnstillingene er brukeravhengige. Etter denne informasjonen er det på tide å vise hvordan hendelsene skal håndteres. For det første så skiller vi mellom to metoder, rask og undersøkende behandling. Dette vil bli dekket av de neste videoene.